I en vakker verden med mange hus er det ett hus som skiller seg bitte lite grann ut, fordi inni det huset så bor Jon Almås. Jeg har fått en ny funksjon, jeg kan trykke tab og så kan jeg se en sånn Jon Almås. Hva driver du med, Jonan? Sitter der og koser deg, du. Jon, hjertelig velkommen til Oppdrag Almås, alle sammen. Serien hvor jeg, Jonas Leg Fredriksen, styrer livet til Jon Almås, legenden. Det var en kjapp notur. Herre jemini. Ok, vanlig måte, ok. Nei, nei! Ikke vask deg, Jon! Det er det som er hele poenget nå, ikke sant? Vi driver og gjør disse livsstilstipsene til Fredrik Skavlan. Et av dem var å gå uvasket, og det holder vi fremdeles på med. Nå vasket han akkurat hendene, så da er det ikke like illuktende lenger. Hva skjer nå? Ja. Du vasket hendene, og så sluttet det å stinke dritt av deg. Så nå. Det er jo litt grann rart. En ting vi glemte å gjøre er å lære å spille et instrument. Det var også på den lista. Det var en sak på den lista. Og, altså, fra den boka, for de som vi ikke så forrige episode. Fredrik Skavlan ligger her nå sover. Han har flyttet inn til oss, tok med seg litt grann penger, så vi får kjøpt litt sånne her fancy greier. Han hadde også med en bok som jeg har her. Som heter 100 ting du må gjøre før du dør. Og vi er litt stresset for å dø om dagen, siden vi begynner å bli gamle. Vi ser her, tikker mot slutten der nå. Så vi driver og gjør ting som er i den boka hans da. Lære å spille et instrument er der. Det har vi begynt å gjøre nå, så fint. Vi holder på å gå uvasket. Det er en egen ting. Man blir ikke så veldig attraktiv av det, men sånn er det nødvendig. Og så shavet vi også hodet, barberte hodet. Det vi skal begynne på i denne episoden er å gifte seg. La meg bare lese fra det segmentet i boka. Gifte seg. Vi skal begynne å finne kjærligheten! Her står det. Hennes livs største opplevelser er den dagen hun giftet seg. Hun bærer brudebildet med seg i filofaxen sin. Hvem sier filofax? Hun har det hengende i garderoben på teatret. Hun ser på det og tenker ømt tilbake hver eneste dag. Skuespilleren Andrea Brein Hovig bugner av noe så gammeldags som uforbeholden og inderlig ekteskapelig lykke. Hun har vært en gift kvinne i 4 år nå. Ok, står det noe generelt om hvorfor det er så viktig å gifte seg, eller? Nei, det gjør det egentlig ikke. Nei, det er et intervju med Andrea Brein Hovig, det der. Ok, men de mener at det er viktig å gifte seg, da. Så det vil jeg si meg enig i. Vi må finne kjærligheten og gifte oss med den kjærligheten. Så det er det vi aktivt skal gå til verks og gjøre i denne episoden. Nå begynner det å bli litt sent på kveld, men la oss ta en tur ut i nabolaget og se hvem vi vil besøke. Så der har vi jo en oversikt over ymse. Nå drar du alene, Jon. Får håpe at folk ikke lukter på deg, da. Det ville vært litt dumt om de gjorde. Fordi da lukter de at du lukter evont. Her er Rakkerhuset. Her er Newburgh. Her er Bye Bye og Hugen. Det vil si meg og Henrik. Her er JB and Hailey. Altså, det er Justin Bieber og kjæresten til Justin Bieber. Her er Truls. Her er Lindmo. God kandidat. Her er kameramannen og dødshjulet, de på sammen. Kameramannen Joakim, altså. Her er Kind Place og Such Kawaii. De har vi ikke hilse på enda. Det hadde vært hyggelig å hilse på en gang, men ikke nå. Her er Stina Blogg og Pelle K. Vi vil jo ikke bryte opp det ekteskapet der. Og her er Therese Johaug. Da ser jeg det har kommet nytt hus her. Her er Zelda Keys, Erna og Siv og Nordtug. Det er alle som bor her. Men hva er det huset der? Det er nytt! Hva skjedde? Det er heller så godt som mulig sett. Jeg tror at jeg vil dra rett dit.
Fordi Else I vinden om dagen, fordi hun var bøddel I en velkjent nettserie som heter Ville Veier. Vet ikke om dere har sett den eller hørt om den, men det en serie som du finner her på kanalen. Og på nett-tv på NRK. Og etter det så ser det som at det har gått forferdelig bra for henne, fordi hun bor I et helt sprøtt hus. Se på det her da! Her en elefant da. Og her kan vi trene på litt boksing. Ja da, mann! Det bra, Jonern. Men vi vil jo inn her. Bank på døra. Og nå lukter du vondt. Og så har du treningstøy, og der upassende. Du lukter vondt og kommer I treningstøy. Det ikke bra. Det noe hjemme? Ja! Kom inn! What? Se på det her, da! For en entré! Det en sittegruppe I midten og noen heftige bassenger på sidene. For et kul, en kul greie. Veldig rart kjøkken. Det altså, kjøleskap der og komfyr der. Det litt rart. Spenstig baderom, som jeg ikke har behov for å benytte meg enda. Her en spisestue, og her det en bitteliten hage. Og en heftig palme! Du vil gå og spille PC? Nei, ikke gjør det. Du, stopp. Jeg forteller deg hva du skal gjøre. Her et soverom, wow! Det ser ut som en eller annen syk kirke, det det gjør! Nå står vi her. Okay. Å, herregud, det var vanskelig å ta stilling til. Hva inni her da? Det bare et dødssvært rom. Ta litt sit-ups nå før du går og snakker med Else. Uff, det dufter av deg, altså jeg håper det går bra. Gå den trappa her og da, det må være noe spennende der. Altså, nå begynner det å bli problematisk her. Her rett og slett et eller annet rom, annet slag. Hva det? Fremtidskube? Hva det for noe? Hva skjer nå der? Den aldri sett. Ikke dag, kamerat. Åja, det en sånn der Magic 8-ball. Spør om vitenskapelige spørsmål. Hva sier han? Universets mysterier skal forbli mystiske. Ja, det så ekstremt meningsløst da. Her sitter vel dronningen selv der. Hva? Øverst det en hage. Munter innledning tar vi da. Hun sitter og spiller dataspill. Akvarie, fisker, her det noe referanser til Ville Veier, vet du. Hun daska jo meg og Henrik I ansiktet med en fisk. Oi, Sand, du skitten, mann. Ja, men introduser deg selv, da. Kom, Else, vent da, Else! Du har ikke sagt hei til han som har kommet inn I huset ditt. Jabba Kamar. Oh, Frushi. Tibiu. Essanoi. Fortell henne en vits, hun liker sikkert en vits. Det så utrolig morsom dame det der, vet du. Hun vil sette god pris på en god vits. Hvorfor setter du deg ned? Du ikke sliten, du bare skitten. Ja, ok. Ok. Det her vi må bli litt kjent med henne da. Ha en dyp samtale. Dere snakker om penger, greit. Else, det her spennende å følge med på. Jeg har en liten kaffekopp her, ta meg slurk av den. Nibahana Ufrim. Floopy. Vapen. Amphora. Amphora, Floopy. Nei, vent, Else! Else! Nei, ikke legg deg!
Ok, bare ta deg en liten lur. Bare sitt på senga, sengkanten hennes. Halla, ja, kom igjen da. Hva var det jeg sa du skulle gjøre der? Prat med Else Kassia. Ja. Gjør dagen lysere. Bli kjent med henne. Det må være noen... Diskutere interesser, finn ut hva hun er interessert i. Det er det vi skal gjøre. Hva du interessert i, Else? Dette er det rart bildet. Else liker rosa, da. Det det ikke noe tvil om. Kan du disk... Prøv å klemme henne. Selv om du lukter litt rart. Oi, hun synes det lukter ekkelt her. Håper ikke hun vet av deg. Prøv å gi henne en klem. Å, hun er personen som gir en klem. Etterliggende kjendis. Dere har kjendis i begge to, men etterliggende en. Vær mer morsom. Ta en bank-bank-vits. Hun skal synes at du er morsom. Ta prøv litt materiale. Dere komikere imellom har prøv litt materiale på hverandre av og til. Kom igjen. Se så skitten. Jo, hun ligner ikke på seg selv lenger i det hele tatt. Det er helt vilt. Det er bra, mann. Og så vennlig. Nå skal vi gjøre noe vennlig. Bli kjent med... Ja, bli kjent med henne og spør om jobben hennes. Jeg synes Else er en helt fantastisk... Og hun har fått vite at Else har følgende personlighetstrekk. Lat. Hun har fått vite at Else Kåss er arbeidsledig. Ta mer vennlige ting. Det viktig å lære ting om henne. Fortell engasjerende historie. Nei, ikke legg deg! Nei! Åh, sov litt du da. Se om du kan få det. Overnatte, nei. Jeg kunne ikke. Wow, så fin, fin pyjamas du er. Vær mer vennlig med henne da. Klem henne igjen. Og nå er, oi, nå er, sjekk de tøflene som Jon har der da. Ja, så hyggelig. La oss prøve å være litt romantiske. Dette er dama. Dette er dama vi vil ha. Vi vil ha Else. Else og Jon. Nei! Hæ? Hva var det? Hun ville ikke... Ville du ikke bli flørtet med? Hvordan kan jeg gjemme meg? Det er en veldig pinlig samtale, står det der. Del usikkerhet. Hva er del usikkerheten din, da? Hei. Pettokets speil, det vil du ikke gjøre. Her er han leken. Ja, det er bra. Ok, vi må ta det litt roligere med Else. Det er ikke bare å begynne å flørte med en gang. Må være en venn. Ser at du faller. Ser at du faller. Skjær grimasse. Fortell en flørtete vits. Det er lurt. Det er en blanding av flørt og humor. Det blir spennende å se. Barbu! Wisp! Weebstana! Finte, hæ? For en dame! Nå begynner du å få et vennskap. Skal vi se. Hva står det her? Venn og nabo. Klokka er fire på natta, men du er våken, du vet du. Fortell en vits om mote. Og se om hun liker ertelysten plaging. Håper ikke hun blir sur for deg, da. Nei! Sorry. Be om forlatelse. Nei, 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 nei! Glett unnskyldning. Ja, det likte hun, ja, det likte hun. Uttrykk beundring. Du er veldig trøtt nå, Else. Du sovner mest, du snakker med den mest illeluktende mannen i hele nabolaget. Kan jeg nå prøve oss på litt grann flørtingen? Spør om Simen er simmel. Spør om Simen er singel. Spør om Else. Kabuni.
Snubara. Jon har fått vite at Else Kåss er singel. Jon har fått vite at Else Kåss har personlig strekk tullebok. Ok, vi begynner å bli godt kjent. Det var litt spennende. Prøv den på litt flirting nå, da. Oh, ja, Born. Kjernan Flabin Janselga. Nei! Else, la meg flørte med deg, da. Neppy jekket chivs, hæ? Cricky. I komplimentet med utsendet, da. Svefno Bobna. Boo. Liker du ikke? Ah, isse ja. Osgoop. Sjekk replikk, da. Kumiao. Bouchard Flassel. Fool. Ah, the frush. Wooney. Jow. Åh, hun synes jeg lukter vondt. Ok, ok, jeg tror vi... Beklager, beklager. Kompliment om huset hennes da, det fine huset. Ok. Ok. Ok, det gikk ikke så veldig bra. Men vi har blitt kjent med Else da. Vi har det. Vi har blitt kjent med Else nå. Nå har hun gått og lagt seg. Da foreslår jeg at du drar hjemme. Det er ikke fint å være i huset til folk når de har gått og lagt seg, Jon. Ta en tur hjem nå. Jeg tror at vi trenger et mer optimalt møte med Else. Nå kjenner vi henne jo. Så jeg tenker vi burde be henne ut på en date, jeg kanskje. Men... Den der gå uvasket greia til Skavlan, den tror jeg vi tar og drar litt lenger ut på landet med, for å si det sånn. Se om han liker det selv da. Uvaska, spillet man, bli med og spill. Mm. Ja, ja. Så der han kom til nivå 2 logikk. Der vil han ikke være med lenger, ikke sant? Fordi det lukter vondt. Vi har fått oss en fint badekar da, vi kan ta et velfortjent skumbad. Skal du kose deg, Jon? Se der, ja, det var godt det. Nå blir det god regn. Yes. Du må spise mat, vet du. Det må du gjøre, ja. Armer i dere, og så må du på dos. Og så etter det så stemmer jeg for at... Åja, den må repareres, ja. Det er litt som å gjøres rundt huset av og til også, men... Jeg er excited, all excited, eller spent da, som det heter på norsk, for hun Else. Nå er det lekent humør også, vet du. Så bra da, men du skal ikke på jobb. Du har noen fridager nå. Du har rett og slett noen fridager nå. Lurer på om vi ikke skal ta og invitere Else med ut på en date, ass. Det synes jeg vi burde. Men jeg tror jeg blir en sak for neste episode av... Oppdrag Almås. Nå har vi vært og sett på det flotte, flotte huset til til Else. Og det var supertrivelig. Vi har blitt kjent med Else. Og jeg merker, jeg på et personlig plan, jeg kan jo ikke snakke for Jon i den virkelige verden, men jeg som styrer Jon i denne serien ble litt grann forelsket i den personen Else er. Og jeg er bergtatt. Så det må vi fortsette å jobbe videre med i neste episode. Men aller først, så ser vi her nå. Det begynner å tikke. Altså, den der, det er døden. Og dit vil vi ikke komme. Så det vi skal gjøre nå, er å bruke noen ambisjonspoeng. Eller hva er det de kaller det? Tilgjengelig, ja, de kaller det bare poeng. Ja, ambisjonspoeng kaller jeg det da. Det har jeg funnet opp da, at jeg kaller det for det. Vi skal ha en stykk ungdomseliksir. Det er vi nødt til, rett og slett. Da har vi kjøpt oss en ungdomseliksir. Og vi ser på alderen her, og så går vi, ok, vi må først gå inn her da. Så er det, det er ungdomseliksir, ja. Og vi drikker den, og så følger vi med på hva som skjer. Hva skjer når vi tar en ungdomseliksir? Går vi ned her? Det er det jeg tror, skjønner du. Jeg tror ikke vi kan bli unge igjen, men vi kan være i den alderen vi er i nå. Så lenge vi vil. Det er helt tilbake til starten av eldre. Det er jo helt fantastisk. El fantastico. Ok, da trenger vi ikke være redd for at Jon skal dø med det første, hvertfall. Det er veldig, veldig bra. Neste episode tar vi Else Cossius Maximus på en liten date. Og det gleder hvertfall jeg meg til. Ha det bra.